Byggingen av verdens høyeste trehus i gang. Mjøstårnet i Brumdalen vil rage 81 meter over bakken. Det blir hele 18 etasjer høyt. Molven Limpre produserer og monterer søyler, bjelker, diagonaler i huset, i tillegg til trebaserte dekkelementer til de 10 nederste etasjene. Heise- og trappesjakter blir i massivtre. Vi skal bygge Mjøstårnet, verdens høyeste trehus. Det blir et skoleeksempel på hvordan man kan bygge bærekraftig i høyden. Vi har mange dyktige folk med på laget. Dette skal bli moro. I Mjøstårn-prosjektet så skal jeg dimensjonere og lage produksjonsunderlag for tredekkelementene. Disse elementene er det første gang Moelven Limtre bruker. Det er første gang de blir brukt i Norge, og det er i verdens høyeste trehus. Så det er tre milepæler på en gang. Vold Arkitekter har tegnet det vakre trebygget, som vil bestå både av leiligheter, hotell og kontorer. Moelven Limtre skal sammen med investor Arthur Bokhart og sønn og totalentreprenør Hent bygge det fantastiske huset i tre. Å ha limtre som hovedkonstruksjon i et bygg er både prisgunstig, vakkert, brannsikkert, sterkt og ikke minst bra for miljøet. Mjøstårnet skal bli beviset på at det går an å bygge miljøvennlig i høyden.